bra, vet du. Bra kamp. Hey. Oi, oi, oi. Skal vi se. Jeg tror det AirPods som gjør det her nå. Nei, det var ikke AirPods. Kanskje hvis du tar en AirPod, så klarer du det. Litt lettere vekt. Ja, da har vi bare en AirPod. Se om det gjør det. Oi! Sykt bra, Vetle. Alex. Hey! Ja! Ole! Ellers skulle høre litt veit, Lukas, du må passe deg litt. Ja, det kommer seg, Martin. Tror du han kan, Mike? Ja, Nikolai! Det bare gjør salto! Mye lettere! Hey. Okay. Kom litt lenger over, Ole. Det nærmer seg! Mike, kom han i arresten? Ja, det ser litt sånn ut. Det var enda kortere med rumpa. Rumpa lenger over. Ok. Han er under arrest. Custody by Mike Andersen. Du skal ikke ha bøyde armer, da. Yeah.